Det som var eneste skrepa da han ikke hadde noe å leve av. Og det var, gikk ikke like med tømringa. Da han ble skjev av arbeidet, tok han øksa og sekken på noen og strøk hjem. Mora si igjen med samme, så vil han pålive inn og friste om ikke annet lykken til å bygge skipet og vinne kongsdatter og alle kongeriket. Han var mors eneste. Da han hadde fått den, så
du sekken din? Spurte Mang. Møkk, sa Bål. Møkk skal det bli, sa Mang. Så strøk han Bål bort til skogen og til å gå dømre alt han orka. Men hvordan han Hugo, hvordan han makslet, så ble det ikke noe annet enn trøv, emne og grisetrøv. Han ga seg ikke ennå. Han drev det langt på den med den. For han tenkte på å få seg litt mat. Da ble han så sulten med at han måtte ha fram nisteskrappa si. Men da han tok den opp, var det ikke matsmula i sekken. Pål ble så harm at han vrengte sekken og slo den til en stubbe, tok øksa og strøk av skogen og hjem med det samme. Da Pål får komme hjem, ville Askeladden i venn og ba mora si om niste. Kanskje kunne jeg være gal nok til å få bygd skipet og vinne kongsdattera. Eller ikke sant? Ja, det var likt til det, sa mora, at du som aldri gjør noe annet enn å rote og rakke i aska. Nei, du får ikke noe niste, nei. Skal vi se. Askeladden ga seg ikke for det. Han ba så lenge at han fikk lov til sist. Hvor skal du hen, sa mann? Jeg skal til skogs, om det kunne høve seg å bygge et skip som går like godt til land som det fanns. Så skulle han via for kongen hatt lyst om at den som kunne bygge et slikt skip. Har du i sekken din, da, spurte man. Og det skulle ikke være noe stort å tale om. Det skulle noe være niste, da. Så skulle den. Gir du meg litt av nista di, da? Så skal jeg hjelpe deg. Gjerne det, sa Askeladden. Det var det samme det. Hva det var. Hva det var. Bare han fikk det. Skulle han nok hjelpe han. Da de kom opp til gamle heika i skogen, så sa man. Nå skal du
Espen og Skelott dokka for skipet og seilte av sted. Hun sa at det skulle hun gjøre. Da han hadde seilt et stykke, så kom han til en lang, mager vant som lå bort med et sånt. Så stikk på. Ja, det ville han. Og så tok han med seg noen store gråstener. Det neste og stadia da de hadde selt. Stick.
Ja, det vil han. Og så steg han opp i skipet til de andre. Da de hadde seilt en god stund, så kom de til kongsgården. Askelotten strøk like inn til kongen og sa at nå sto skipet ferdig ute på tråkka, ute på tunet. Nå ville han ha kongsdatteren, og så kom kongen og hadde loftet. Kongen likte ikke her noe særlig. For Askeladden så ikke rar ut. Han var både svart og sotatt. Så, og kongen ville ha nødig gi datteren si. Det er en slik jeg fant. Så sa han at han fikk vente litt. Han kunne ikke få kongestarten før han hadde dømt den kjøpe som kongen hadde med 300 tønner kjøtt. Det er det samme. Kan du gjøre det her til i morgen, så skal du få, sa kongen. Jeg får friste, sa Askeladden, men jeg får vel ta med meg en av kameratene mine. Ja, det skal du få lov til. Det skal han få lov til, ja. Man ville ta med ham alle seks, sa kongen. For han trodde det var helt rent uro. Man hadde 600. Askeladden tok med seg baron som spiste gråstein og støtt var så sulten. Da de hadde lukket opp bua, så de spiste opp alt de opp. Så det var ikke noe igjen. En seks små spekeboka. Det var bare en til hver av kameratene. Så strøk Askeladden inn til kongen og sa at nå var bua tom. Så nå fikk han vel kongestattra. Kongen gikk ut på bua og tom var den. Det var sikkert nok, men Askeladden var både svart og sotat ennå. Kongen syntes det var alt for ille at en slik fyr skulle ha datteren hans. Så sa han at han hadde en kjeller full av øl og vin. 300 tønner på hvert slag, som han ville ha drukket opp først. Og det er det samme
Du klarer nok til å klare å drikke opp dem til i morgen. Så på denne tida så skal du få henne, sa kongen. Jeg får friste, sa skilodden, men jeg får vel lov til å ta med noen kameratene mine, sa han. Ja, gjerne det, sa kongen. Men han mente han hadde så mye ølvin at de skulle bli velberget alle sju. Askeladden tok han som patta på tappen, og stått var så tørst. Og så låste kongen dem inn ned i kjelleren. Og der drakk han tønne etter tønne. Så lenge det var noe igjen. Men den siste vestlet han en tår, så det kunne vel være et par potter til mannsferd av kameratene. Om morgenen lukket han opp kjelleren, og med det strøk Askeladden inn til kongen og sa at han var ferdig med øl og vin. Nå fikk han vel kongsdattera, som han hadde lovt. Ja, jeg får gå ned i kjelleren og se først, tenker jeg, sa kongen. For han trodde ikke, da han kom ned i kjelleren, så var det ikke noe annet enn tomme tønner. Men Askeladden var både svart og sot. Som før, og kongen synes det var ulikt å ha en slik mugg. Så sa han det var det samme. Gunnar skaffe vann fra verdens inne til prinsessas te. Om 10 minutter så skulle han får både hun og halvrike. For det var noe rent umulig, trodde han. Jeg får friste, men jeg får vel lov til å ta med meg en av kameratene mine, sa Askeladden. Så fikk han fatt på han som hoppet på et bein og hadde sju skippen slått på den andre. Og så sa at han fikk spenna flottene og brukt beina sine så fort han kunne, for han skulle ha vann fra verden sin om 10 minutter til prinsessas te. Han tok av flottene og fikk et spann og la i veien. Og vekk var han med det samme. Men det var da det rakk sju lange og sju bredde. Skal vi se. Han kom ikke igjen. Til sist var det ikke mer enn 3 minutter igjen til tida var ute. Og kongen var vel fornøyd, som om han hadde fått en mark. Så ropte han Askeladden på ham som hørte gresset gro, og fikk litt etter hvor det ble av han. Han har sovnet ved brønnen, så jeg kan høre at han snorker, og trollet lysker han, sa han. Så ropte Askeladden på han som skjøt like til verden sinne, og barn sette en kule i trollet. Ja, det gjorde han. Han skjedde midt i øyet. Trollet slo opp et brøl. Så våkna han og
Med samme han som skulle hente vann. Dette var han. Og da han kom til Kongsgården, var det enda 1 minutt igjen av de 10. Da skulle han strøkke rett inn til kongen og sa at nå her, der var vannet. Nå fikk han vel kongsdattera. Det var vel ikke mer om snakk om det, da. Men kongen synes han var svart og sot at noe som før. Og likte ikke å ha han til mag. Eller svigersønn, da. Så kongen at han hadde 300 favner av ved som han skulle tørke horn med på badstua. Og det er det samme. Er du kar nok til å sitte der og brenne opp den, så skal du få henne. Det er ikke noe tvil om det. Sånn. Her får fiste, men nå får vel lov til å ta med noen av kameratene mine, sa skeletten. Ja, om det var alle 6, så. Sa kongen. For han tenkte skulle bli varmt nok til dem alle. Askeladden tok med seg han som hadde de 15 vintrene og 7 somrene i kroppen sin. Og strøk på badstua om kvelden, men kongen hadde lagt sterkt på varmen og tilføyd et bål som gjerne kunne støpt kakkelovna. Ut igjen kunne de ikke komme. Fordi de var ikke kommet ut inn igjen før kongen slo skotten for å henge på et par hengelåser til. Så sa skeletten, du får slippe ut en 6-7 vintre, så det blir passe sommervarmt. Da ble det så de kunne holde ut der, men da det led mot natta, så ble det kjølig. Så sa Askeladden at han måtte lunke på med et par somre. Da sov de til langt ut på dagen. Men da de hørte kongen rusla utafor. Skal Askeladden, nå får du slippe ut et par vintre til, men lag det hold dem slik at den siste går rett i synet på kongen. Ja, det gjorde han. Ja, han gjorde så. Og da kongen lukka opp badstuedøra, trodde de lå der oppbrent, satt dem og hutra og frøs så tennene skrangla. Han med de 15 vintrene i kroppen slapp den siste i like fjeset på kongen. Så det fløy opp en stor frostblemme. Får jeg kongsdattera nå, da? Sa skeletten. Ja, ta hun og ha hun. Og ta rike etterpå, sa kongen. Da torde han ikke si nei lenger. Så holdt de bryllup. Turte og dominerte og skjøt troll. Kjerringsmell. Imens for dem og grafsa etter forladninga. Og så tok de meg til en og ga meg et graut på flaske og mjølk på kork. Melk på ei kork.
så skjøt jeg meg like hit for at jeg skulle fortelle hvordan det gikk det. Snipp, snapp, snute, så var en drøde. Og takk for at dere så på videoen. Her så snakkes vi i neste video. Om du likte videoen, så...